Velkommen til Norsk Android Forum. I dag skal vi se på forskjellene mellom HTC Magic og HTC Hero. HTC Hero er jo den siste modellen fra HTC, hvor de har nå innført sitt eget grensesnitt, som de har kalt for HTC Sense. Første inntrykket du får når du slår på disse to telefonene, er at på Magic så har du et typisk Google look and feel, mens på Hero så har de da endret mesteparten av grensesnittet og laget sin egen look and feel som de kaller for HTC Sense. Den ser ganske annerledes ut og gir en følelse av at du bruker en HTC-telefon, ikke en Google-telefon. Vi skal gå litt mer inn på det i den skriftlige omtalen. I dag skal vi hovedsakelig se på forskjellene fysisk på telefonene. Den første egentlig store forskjellen du ser på telefonene er denne flippen som HTC Hero har. Magic har litt av den samme flippen, men ikke i nærheten av hva HTC Hero har. Denne flippen gjør at det er enkelt å holde telefonen i hånden. Du får en naturlig feel sånn. Men flippen gjør også at telefonen ikke er spesielt lommevennlig. Har du den i lomma på jakka, så fungerer det, men å ha den i en bukselomme er litt kronglete, synes jeg. Slik sett er HTC Magic bedre. Hvis vi ser litt videre på telefonene, så ser vi at knappoppsettet er forskjellig på disse to telefonene. Begge telefonene har et sånt navhjul. Hero sin er litt mindre, men det føles likevel mer presist. Magic har svaret å legge på knapper mer tradisjonelt på hver sin side her nede, mens de har home, menu, tilbake og søk-knapp bortover slik. På HTC Hero så har du legge på og svareknapp her, og så har du home og menu-knappen i midten, mens du har search og tilbake-knapp her ute. Litt forskjellig layout som gjør at hvis du switcher mellom telefonene, så blir du litt forvirret. Personlig så liker jeg godt at tilbakeknappen er her, fremfor her sånn, på Magic. Jeg har en tendens til å slå av telefonen når jeg stadig vil gå tilbake. Mens på Hero så kunne jeg godt tenkt meg at menu og home-knappene var byttet om. Det føles mer naturlig å trykke på menu her i stedet for her. Dette er selvfølgelig en smaksak. Telefonene har også en veldig forskjellig coating. Magic er glatt og blank og skinnende. Skjermen gir også veldig lett fingermerker når du trykker på skjermen. Mens Hero har da fått dette litt matte finishen, som gjør at det blir nesten aldri finger- eller fettmerker på baksiden av telefonen, eller her nede på flipen. Skjermen skal også være fingeravtrykksfintlig, hvis vi kan kalle det for det. Det fungerer ganske bra, det blir veldig lite fingeravtrykk når du trykker på skjermen. Det som derimot gjør at du får fingertrykk, er hvis du legger skjermen inntil kinnet ditt, for da får du et skikkelig fettlag på skjermen, og så får du fingermerker. Og det er faktisk vanskeligere å få av på Hero enn på Magic. Du må gnikke skikkelig med en fille for å få det av. Men alt i alt så er nok Hero sin byggkvalitet betydelig bedre enn Magic slik sett. Selv om jeg liker den litt blanke og runde finishen som Magic har. Hvis vi nå fokuserer litt mer på Hero i stedet for Magic, så kan vi se litt på hvordan Hero er bygget opp. Den mest første forskjellen de fleste legger merke til er at her er det en 3,55 mm plugg for vanlige hodetelefoner. Personlig har jeg aldri brukt den, for jeg liker stort sett best å bruke Bluetooth-hodetelefoner. Så jeg har ikke prøvd den, men veldig mange mennesker vil ha den. 5 megapiksel kamera, i motsetning til 3,2 på Magic. Ellers så er baksiden ganske, føles veldig tykk og solid, selv om den ikke er så tykk. For de som lurer på det, her vipper det ut baksiden. Det føles litt som du ødelegger festene når du åpner opp, men det gjør det ikke, den er ganske solid. Foran her sånn, så er det en lyssensor som gjør at lyset på skjermen går opp og ned avhengig av lysstyrken i rommet eller utendørs du er. Jeg synes den gir en litt sånn jojo-effekt på lyset. Jeg liker bedre å kontrollere lyset manuelt, men det sparer en del strøm på det. Her er det en vanlig mini-USB-plugg med HTC sin litt spesielle form her sånn, for at de standard hodetelefonene som følger med skal kunne brukes. Kan lades med hvilken som helst USB-kabel. Stor fordel med HTC. Da har vi telefonene på plass her igjen. Hvem ville du valgt? Ja, jeg ville
nok, hvis jeg måtte velge en av telefonene, så ville jeg nok sannsynlig valgt Hero, men jeg er ikke helt sikker ennå. Du kan lese mer om vår test av disse telefonene på androidforum.no. Du kan kjøpe begge telefonene hos sponsoren vår som har lånt oss Hero, www.iddata.no. Se link her.